I don't know if see, you can see it, but I'm playing co-op now with a friend of and brother. Jeg får ikke lov til å bruke grappling hook plutselig. Inkonsekvent. Ja, men det er jævlig inkonsekvens. Skulle gjøre, og så bare puff. Da har de endret på sin vanilla game. For da kunne du gjøre før. Nei, du kan gjøre det, men tydeligvis ikke rundt på PowerPoint. Åh, det var deilig. Plutselig så har jeg liksom synsfelt. We're not the best gamers, I think. We do this mistake all the time.